Maria og låser ikke opp for engelen. Slipper ikke engelen inn. Engelen med alle sine hensikter og løfter. Engelen med sin skjulte agenda og sine historiske perspektiver. Fine ord som bebudelse og syndsforlatelse. Maria sa nei, hun sa nei, hun sa nei, nei, nei. Prøvde lukket døra, prøvde lukket vinduet. Ikke inn hit, ikke inn hit, ikke inn i huset. Ikke inn døra, ikke inn gangen. Lukker og låser, men det tar tid å fjerne fjærene.